Det er grunn til å takke interpellanten for å ta opp dette spørsmålet i den form og som et eget tema i Stortinget. Det var et klokt initiativ. Det er også grunn til å takke statsministeren for veldig viktige og riktige ord i en svært vanskelig situasjon den 22. juli. Kvaliteten på samfunnet vårt og på våre ledere kommer først og fremst til uttrykk i så spesielle og krevende situasjoner som en da var i. Og ordene mener jeg står spesielt sterkt med tanke på at de ble uttalt på et tidspunkt der en ikke visste hvem eller hva som angrep landet vårt. Etter 22. juli er det forhold i samfunnet vårt knyttet til åpenhet og demokrati som gir håp. Ikke minst det engasjementet som en har sett fra ungdom i forhold til å melde seg inn i de politiske ungdomspartiene. Det at en har sett at alle partier har økt sine medlemskap, og blant voksne medlemmer, det gir håp om økt deltakelse, økt politisk engasjement, som er en forutsetning for vårt demokrati. Men det er også tegn som ikke gir fullt så stort håp. Personlig var jeg overbevist om at vi kanskje kunne ha slått valgdeltakelsesrekorden ved dette lokalvalget. Det gjorde en ikke. Det ble en valgdeltakelse på nivå med det som en kunne ha forventet også før 22. juli. Og det vil være veldig interessant å få analysene av lokalvalget nettopp dette året, med det utgangspunktet at en på den ene siden fikk en voldsom tilstrømning til partiene, fikk et sterkt politisk engasjement, men samtidig at en ikke klarte å øke den generelle valgdeltakelsen noe særlig. Det er også interessant å se at en del av de initiativene som ble tatt nettopp for forsøk på å prøve å få økt demokrati, prøveordninger i flere kommuner, knyttet både til internettavstemning og stemmerett for 16-åringer, så langt gjerne ikke ser at de hadde noen effekt. I forhold til diskusjonen og debattklima, som også har vært et gjennomgangstema i denne debatten, så er det en krevende debatt. Fordi jeg tror de fleste har som utgangspunkt at mer åpenhet fører til at de ulike standpunktene kommer fram, at synene blir prøvd, at argumentene blir prøvd, men allikevel så vet vi av erfaring nå at det at argumentene kommer fram, at argumenter om at når trollet møter lyset så sprekker det, nødvendigvis ikke er tilfellet. For aldri før har det vært enklere å fremføre sine synspunkter i det offentlige rom gjennom internett og sosiale medier, men allikevel så ser vi at det også fører til at synspunktene spres raskere, at standpunkt og meninger som ikke er faktabasert, som er mytebasert, får en tendens til å bli oppfattet som sannheter fordi at meningene heller ikke går gjennom noe filter. Og det utfordrer oss i forhold til diskusjonen om mediepolitikken. For hvis alt blir like viktig, hvis alle synspunkter blir like riktig, og hvis alt slipper til, hva er det da som er muligheten for oss som brukere av denne informasjonen å vite hva som er riktig og hva som er galt? Der en tidligere hadde medier som regisserte den politiske debatten, hadde kontrollmekanismer, har en i dag en helt annen åpenhet. En åpenhet som er positivt, men som allikevel utfordrer oss knyttet til hvordan skal vi få fram den faktabaserte diskusjonen, den kvalitative debatten. For i et samfunn så er ikke alt like viktig, og alt er ikke riktig. Noe er galt, og noe er feil. Diskusjonen utfordrer oss også knyttet til religionene i samfunnet. Jeg tror det var i ferd med å spre seg en oppfatning i Norge om at religionen hadde mistet sin betydning, og det er feil. Diskusjonen som går viser at religionen har kanskje en større og større betydning i samfunnet vårt, men hvordan møter vi det i et debattklima der en av og til får inntrykk av at det å være ikke-religiøs er det som er det riktige.
Det som er viktig, det er å få en debatt der også religiøse standpunkter får lov å komme til uttrykk.